Vent litt, min kjære mann. Hva er det for noe? Billetten, vet du. Oh, billetten, ja. Jeg visste jo billetten. Jeg var så engstelig. Ikke skulle nå båten, skjønner jeg. Jeg skal reste til Amerika. Ja, jasså. Ja, men da var det heldig, da. For den båten går til Amerika, den. Hva gjør den i? Ja, det var fint, for jeg skal dit. Ja, flott. Ja, det var billetten, ja. Unnskyld. Ja, akkurat billetten, ja. Nå skal jeg se. Hvor jeg la den hen, da. Jeg la den et lurt sted, så jeg skulle huske. Jaha. Jeg hadde den hen. Ja. De har ikke lommeboken, da. Lommeboken? Ja. Kanskje det, ja. Nei, ikke lommeboken. Jeg husker nemlig at jeg la den et sted som jeg skal være sikker på at jeg husker den som var lurt. I pungen, kanskje? I pungen? Nei, jeg har ikke noen pung. Jeg har ikke det. Jeg har portemonnaie, men den ligger nå. Kanskje jeg skal hjelpe dem, altså. Nei, det må du ikke. Jeg er så kilen. Det må du ikke gjøre. Altså, vær så snill. Altså, nei, mange... Ja, det er altså... Jeg har hatt det. Jeg var liten, men må du... Ja, det var den der, jo. Skøyeren. Vær så god. Takk skal du ha. Får de fortere med å klippe, da. Her står det at de veier 77,5 kilo. Ja, det stemmer. Og har et hjerte av gull. Ja, det er ikke mye å komme til Amerika på det, vet du. Tror du ikke det holder? Nei, jeg tror ikke det. De snille, hva er det for noe? Veiekortet mitt, jo. Akkurat. Må snø, jeg har fått forbyttet etter det. Ja, si det. Takk for lånet. Ta og kjøre. Jeg veier litt mer, jeg synes jeg har ikke lurt. Hvor har jeg lagt den? Hvor har jeg gjort? Lagt den? Ja, de kan ikke ha lagt den i kofferten i pyjamasbuksen, da. Tror du det? I pyjama, jeg behøver ikke noe billett i pyjamasbuksen. Jakken, for eksempel, da. Jakken, ja, nei. Å ja, kanskje det, ja, det er jeg inne på. Ja, kan jeg ha gjort? Men nøkkelen til kofferten, da, det gjelder. Ja, vel, ja. Hvor er det? De er sikre på at det er de som skal reise, og ikke broren deres, vel? Hva? Ja, da, det er jeg helt sikker på. Aha. Ja, det er mange som tar feil av oss, men jeg er helt sikker bestandig. Ja. Når jeg treffer ham, så vet jeg at jeg og han og han. Ja, vel, ja, vel. Ja. De har ikke munn, da. Hva? Munn? Broren min? Nei. Billetten. Billetten, ja. Ja, nei. Er det noen som går med billett i munn, da? Oi, de aner ikke hva vi har opplevd på kaja her. Gap opp. Jeg kan ikke stå og gape her. Gap opp. Ja, men jeg må... Si A da, i hvert fall. A. Ja, se der, ja. Der har vi den, ja. Der var den. Nei, det var et frimerke, det. Hadde jeg frimerke på tungen? Akkurat, ja. Ja, men da har jeg jo puttet brevet i postkassen uten frimerke på, da, jo. Det var jo dumt, hva? Jeg har ikke lagt billetten i postkassen i stedet for brevet, da. Tror du det? Hæ? Det er bare et forslag. Men de må ikke foreslå sånt, jeg blir alldeles apoplektisk. Kan jeg ikke bli klippet ombord, da? Jo, da, der er frisersalong og skjønnhetspleie. Ja, det var fint. Det er billetten vi snakker om, ikke sant? Ja, billetten, jo, visst skal jeg ha billetten, ja. Ja, men altså, hva skal jeg ikke? Ja, nå må du finne, for den båten venter ikke stort lenger. Nå har jeg det. Hva er det nå? Svettreven. Hva var det? Hattreven. Jeg har det. Hattdrømmer! Hva er det som er så morsomt på det? Jeg sa jo at jeg la på et lurt sted, så jeg ikke skulle glemme det. Har de hattdrømmer, du? Ja. Åh, ja, der var det! Ja, visst var det det, da. Nå må du klippe, da. Ja, nå skal jeg. Klipp, da, så vi kan komme. Ja, men... Borten må klipp, da. Det ringer på åpnet. Ja, jeg hørte det, men tangen, da. Tangen. Er tangen nest borten nå? Ja, visst. Har du rotet bort tangen? Ja, jeg hadde jo tangen her for et øyeblikk siden, ikke sant? Ja, jeg må... Ikke si meg sånn, kanskje har de munnen. Tangen i munnen, er det ingen som kommer med tangen i munnen? Ta opp, da! Nei, Gud, de må klippe mandel når de finner tangen. Her er den! Der er den, ja. Her er billetten. Her er tangen. Ja. Og der gikk båten.